For 10 år siden ga jeg ut boka Å. I år kommer oppfølgeren som absolutt ingen har ventet på. Ø. I denne boka finner du parodier på Karl Ove Knausgård, Stig Larsson og andre kjente og kjære forfattere, samt flere forsøk på å fange tidsånden med vitser. Jeg vil si det sånn at Ø for mennesker som liker å lese, men ikke så mye om gangen. Ø. I bokhandelen nå.